kanalen. I dag skal vi ta opp nok et interessant tema, så jeg setter over til studio. Ja, velkommen til en ny sending her i familiekanalen. Mitt navn Rune Fardal, og i dag så jeg på besøk hos Monica Nyhus Aas, som sitter der. Og vi har med oss Helen Lund. Ja. Grunnen til at vi sitter her er jo at Monica har jo skrevet en blogg som heter «Vi er bare en forelder eller pårørende». Og den bloggen er jo plukket opp av mange, fordi at den handler jo om ungdommens møte med systemet, og hvordan de blir egentlig behandlet og mottatt, og kanskje særlig når de får en utfordring, hvordan møter systemet disse menneskene, disse ungdommene. Og der har vel kanskje dere erfart begge to, for dere har jo sett den dynamikken som du beskriver her, Monica, at systemet klarer ikke egentlig å møte ungdommen på ungdommens premisser. Hvorfor skrev du egentlig denne bloggen? Hva var det som... Altså, dette er jo opplevelser du har hatt. Ja. Og så får du det ned på ord, med på skrift, holdt jeg på å si. Ja, det er jo det at jeg har jo alltid vært veldig engasjert i ungers ve og vel. Ja. Og brukt mye tid på det. Mm. Og så plutselig sitter du i en situasjon hvor et av dine egne barn på en måte faller ut av det som storsamfunnet forventer. Ja. Og de problemene som følger med det da, når en ungdom faller på yttersiden sånn, og hvor lett jeg har sett at de blir tauet inn i kanskje miljøer som du alltid har bedt høyere makter om, som jeg skriver om også da. At du skal slippe å forholde deg til. Ja. Men når du da velger å være åpen og prøve å snakke med ungdom, for det er klart at i en sånn situasjon og ungdommen din møter et annet miljø, så finner du ut at det er veldig mange ungdommer som faktisk faller ut av skole og sånne ting, og ja, ikke får den hjelpa de kanskje burde ha fått, og den oppfølgingen de burde ha fått. Og da blir det mange triste situasjoner. Men samtidig fordi at vi som foreldre prøver å stå i de triste situasjonene med ungdommene våre, så får vi også se de gode sidene hos ungdommene. Ja. Og jeg synes at medier og systemer, når de skal uttale seg om de ungdommene som sliter, så synes jeg det blir så negativt pola. Ja. Og jeg synes at de imøtekommer ungdommene dårlig. Det blir jo en sånn negativ vinkling. Og ja, har du et problem liksom? Ja, hva er galt med deg på en måte? Ja. Mens kanskje problemet er utenfor ungdommen. Så ungdommens problem er en reaksjon på miljøet som egentlig ikke er så bra. Ja, jeg tror at det blir et problem for mye ungdom. Ja, på grunn av det at i dag så er samfunnet veldig materialisert. Det stilles ekstremt høye krav. Både til karakterer og alt mulig annet i sosial sammenheng og sånn. Og så er det ikke alle ungdommer på en måte som klarer å presse seg inn i denne A4-ramma da, som samfunnet forventer av de. Og da tror jeg veldig fort at selvbildet og trua på seg selv hos disse ungdommene blir, ja, de rakner. Det er et godt begrep, tror jeg, at det er mye av det selvbildet og det de liksom er i starten på livet og skal på en måte bygge seg opp på, det blir revet ned. Ja. Og så er det ingen, har vi følt i hvert fall, jeg kan snakke ut ifra meg selv og hvordan jeg kjenner til Helen. Og så vi føler at skolen tar ikke ordentlig grep rundt det. Så blir du loset til neste instans som kanskje er BUP eller PPT, eller leger, psykiatri. For symptomet på den utfordringen, kan du si, som da de unge som ikke kommer inn, den der A4-ramma, viser, den dukker jo ofte opp i skolesammenheng, fordi de er jo mye på skole, og så kanskje skjer noe der som skolen da reagerer på.
kanskje det miljøet på skolen, altså det kan være noen har fine klær som noen foreldre ikke klarer å følge opp med sine barn, og så føler de barna at de litt utenfor, og så blir det en sånn ond sirkel hvor de trekker seg vekk, og så kommer det en eller annen problem til syne på en måte, enten det karakterer som går ned, eller de trekker seg unna, eller noen kan kanskje begynne med stoff for på liksom prøve å henge med i det der slags rotterhest på en måte. Og så dukker det i hvert fall opp et problem, og så tenker skolen, åja, det må være noe galt hjemme. Mm. Altså, de skyver det ofte vekk fra seg, og så har du mølla gående. Ja, da ringer vi barnevernet, og så hva galt med dine foreldre, liksom. Mens egentlig så er det miljøet på skolen, summen av miljøet på skolen, på en måte, som... Det er hele samfunnet, tror jeg. Ja. At liksom, det er tøft å være ungdom i dag og leve opp til alle de krava samfunnet stiller og sånn, ja, for jeg må jo si altså, noen av de, det er ganske mye ungdom som har gått ut og inn både her og hjemme hos Helene og de i noen år nå, og vi ser at noen av de kommer fra litt fattige kår, andre kommer fra veldig velstående familier og sånn, så akkurat de tingene tror ikke jeg har så mye med hverandre å gjøre da. Med at ungdommen får problemer, for det kan ikke gjerne være en unge som faller utenfor, så, hvor alt er veldig materielt bra. Og de som kommer fra litt fattigere kår. Og sånn. Men ungdom faller utenom allikevel, og det tror jeg har noe med det å gjøre, at det stiller så enormt store krav til ungdommer i dag, liksom. Altså, de skal være flinke på skolen, de skal ved siden av skole kanskje ha en jobb, sånn, og de har egne penger, altså... Aktiviteter, og så videre, og så videre, og så videre, ikke sant? Ja. Og da er det, altså, det ligger ikke for alle. Nei. Og jeg har inntrykk av det, at hvis ikke du som ungdom, hvis ikke du passer inn i denne rammen vi har skapt, så gir vi deg et inntrykk av at du har nullverdi. Ja, det er noe galt med deg, ja. I stedet for rammen. Ja, ja. Og det er trist. Ja. Det er veldig trist å være voksen. Det er jo der dere som foreldre, da, og jeg også egentlig, altså, kommer inn og så... skal prøve å hjelpe denne datter eller sønn. Og så møter man da et system som egentlig er like firkantet som forventningene på en måte. Og ja, klarer du ikke å følge med liksom? Hva er galt med mora di eller faren din, ikke sant? Mens man ikke klarer å se at kanskje det er det systemet jeg representerer, enten de sitter der fra PPT eller hvor det er, kanskje det er systemet jeg representerer som ikke passer for alle. For det er jo ikke få, det er ganske mange egentlig ungdom som ikke, altså som får et eller annet problem, hvis vi skal kalle det det, som altså ikke er A4, altså, la oss si det sånn. Ja, og altså, noen mennesker er, mener jeg da, noen er født litt sånn, unnskyld at jeg er til person, ja, ja. Og andre er født med en veldig god porsjon selvtillit, mm. Og sånn, ikke sant? Altså, vi er alle forskjellige. Ja, forskjellige utgangspunkter. Ja. Men samfunnet i dag, altså, de fordømmer de som på en måte ikke har alt det som kreves. Ja. Ja. Og hvis du, i utgangspunktet da, tenker jeg liksom, er sårbar. Ja. For det er jo veldig mange ungdommer vi har møtt, som også er berørt og har vært under omsorg av barnevern, for eksempel da. Ja. Men du ser altså, det er jo ingen av de jeg har snakket med i hvert fall, som sier at ja, men når barnevernet kom inn, så ble alt så mye bedre. Nei, det ble verre. Ja. Det ble verre for de ungdommene, for at der, om de ikke har vært eksponert for rus før, og sånt før, ja. Så har de møtt det på disse institusjonene. Ja. Det er i hvert fall det ungdommen selv sier. Ja. Og jeg velger nå, i utgangspunktet, å tro. Ja. På de ungdommene som velger å prøve å formidle til oss voksne da, om hva de sliter med. Ja. Og vi har gode eksempler på at selv om de er under oppfølging av barnevern og BUP og sånne ting,
så når disse ungdommene fyller 18 år, ja. Så stopper all informasjon til oss foreldre opp. Ja. Da har ikke vi krav på å få vite noen ting. Nei. Og det gjør det jo ikke lettere for oss å være til stede. Nei. Ikke sant? Og da er det paragrafene som stopper. Ja. Viljen i systemet til å... Det er systemets firkantethet som egentlig da ikke klarer å tilpasse at denne ungdommen på 17,9 år, som blir 18, har de samme utfordringene og trenger foreldrenes feedback, og foreldrene trenger da å vite hva som skjer, mens dette systemet da egentlig blokkerer den viktigste hjelpen på en måte, for det er jo foreldrene som er viktigste bidragsyter til å hjelpe barna på en måte. Ja, og når det blir for vanskelig der ute da, for barna, eller hvis barna kommer i en situasjon hvor myndigheter trår inn, og sånn, så er det jo oss foreldre de søker til. Ja, det er jo vi som tar det inn i varmen. Ja. Og jeg har hatt noen samtaler med forskjellige instanser som har opprettet for å hjelpe ungdommen da. Og jeg må jo si jeg mange ganger blir skremt når du liksom forklarer om din frustrasjon og hva gjør du når barnet ditt er rusa og kanskje utagerer og sånne ting. Og så er svaret fra systemet ofte at nei, men nå er barnet ditt myndig, så da får du bare ta nøkkelen og så får du bare kaste de ut. Liksom, så får de ta ansvar for sine egne handlinger, sånn at dere får levd deres liv. Ja, og da har jeg blitt sittende som et spørsmålstegn og spurt, ja, for det hjelper, eller? Ja, ja. At jeg skal kaste ut barnet mitt, liksom, så det ikke har igjen noen trygg fase å komme hjem til. For vi ser jo det som foreldre, at når det virkelig skorter på, så er det faktisk oss de søker til. Ja, det er røttene man går tilbake til. Altså, du går jo ikke ned på et kontor hvor det egentlig er utskiftninger, hvor du egentlig ikke har noe holdepunkt. Nei, og jeg skjønner ikke dette systemet som jeg leser så mye godt om i mediene, da, som sier liksom at de har systemer som fanger opp disse ungdommene og hjelper dem inn igjen på stø kurs og sånn og sånn og sånn. Jeg må si at jeg leser om det, men jeg opplever det ikke. Nei. Altså, statistikken taler jo imot systemet, egentlig. For hvis du tar for eksempel fosterbarn, som da skal få hjelp av dette systemet, plasseres ut av familien, og hvorfor går det ikke da statistisk bedre med de enn selv barn med utfordringer hjemme? Altså systemet har en fasade på en måte om at her er det hjelp å få, og river stykker familien og liksom fokus isolerer barn, men det går jo ikke bedre. Altså, det er helse, det er arbeid, det er syke. Statistikken er negativ. En del ungdommer da, som har vært under det systemet da, men det gjelder absolutt ikke alle. Nei. Det er en bit av denne ungdomsmassen som faller utenom. Det er veldig viktig å få frem. Sånn at ikke alle tror at dette dreier seg om bare ungdom som er underlagt i barnevern og sånn og sånn. Altså, det er ungdom fra alle samfunnslag. Men det man ser, det er jo at det er ingen der som fanger dem opp og spør dem, hva er det du sliter med? Hva kan vi hjelpe deg med? Og så får ikke vi heller, når de som er i barnevernet da, når de fyller 18, så får de tilbud om oppfølging etterpå. De kan signere en kontrakt med videre oppfølging frem til 23. Men det man ser, det er jo at når det er skrevet opp, og da vil jeg tro, når den kontrakten på den ungdommen er underskrevet, så følger det med ressurser inntil det barnevernet, på det barnet. Men hvor blir de brukt? For jeg har ikke inntrykk av at det følger det barnet i hvert fall. Nei.
For jeg føler ikke de foreldrene, blant annet Helene, da, for datteren hennes har sånn oppfølgingskontrakt, ja. Men når ting går galt, du ser liksom, ikke noen ressurser som egentlig nei. Hører til der. Nei, altså, de som er flinkest, vil jeg si, det er kanskje ruskonsulentene. Ja. Ja. Eller politi. Ja. Ja. Men de jo er jo så låst, da, politi, ja. Når du er fylt 18 år. Ja. Så da får jo de, selv om de aldri så gjerne vil, ja. Så får de ikke lov til å ta kontakt med hans foreldre. Nei. Det kan nesten virke som vi har fått et... Hvis vi har fått et samfunn der systemet liksom skal hjelpe deg, og så glemmer man foreldrene, som egentlig er en mye viktigere faktor, altså hadde man backet opp mor og far, så hadde det gjort mye større hjelpeeffekt til barnet enn et system som på papiret sikkert ser veldig bra ut, men som i praksis av mange grunner egentlig ikke passer, fordi at man får altså kasus, en ungdom, og den skal man tre inn i et system, eller tre systemet ned over hodet på det, rett og slett, i stedet for at systemet skal jobbe med ungdommen. Og være fleksibel. Fleksibel, for fleksibilitet er et stikkord her, altså for ingen ungdom er jo like. Nei. Og dermed så må du ha et ekstremt fleksibelt system som tilpasser seg akkurat den ungdommen, og gir den ungdommen dens eller hennes føringer for eller hjelp akkurat for det Kjell kaster seg. Mens nå så er det sånn, ja, her har vi A4-løsning, og jeg passer ikke for deg, nå er det galt med deg. Men kanskje vi må snu det, det er noe galt med dette systemet. Ja, og jeg prøver, jeg tenker som så, ja. Når en ungdom begynner å slite med et eller annet, og havner inn i et system da, om det er innenfor helsevern, eller psykiatrisk helsevern, så barnevern, et cetera, et cetera, faller ut av skolen og sånn. Når de faller ut, og de da på en måte får lov til å komme inn og snakke med voksne mennesker som jobber inne i systemet da, når de da liksom hele tiden får forklart det at liksom, det er noe gærent med deg, ikke sant? Altså, du må tilpasse deg, du må sånn, og du må sånn, ja. Og den ungdommen, hvorfor har han fått et problem? Jo, mest sannsynlig for at det er noe smerte innvendig av en eller annen grunn, som er så stor, at den på en måte ikke klarer å håndtere det, og som har vært med på å bryte ned selvbildet til den ungdommen, ja. Er det å bygge opp igjen det da, å hjelpe på plass igjen, og forklare den ungdommen hvor mye feil som er med den, hvor utilstrekkelig han er, og så videre og så videre, ja. Hva med å prøve å gå inn og få de ungdommene til å formidle sine positive egenskaper? Da trenger du folk i det systemet som evner lytte, og ikke liksom få den, for det er jo en utfordring ungdommen da kommer med, at ikke den som sitter og lytter nærmest tar seg nær av det og tror at altså, det blir personlig. For det er jo ikke den enkelte ansatte som svikter, det er jo det verktøyet man har til å hjelpe den ungdommen. Og det med å egnethet og evne til å lytte, altså virkelig høre hva den andre sier, og finne hva er det denne ungdommen prøver å formidle til meg, i stedet for, jeg har et inntrykk av at, ja, hva er det jeg kan tre nedover hodet på denne ungdommen, på en måte, i stedet for å snu det rundt, hva slags hender kan jeg holde rundt denne ungdommen for å bygge den opp? Så stiller du nærmest forventninger. Og ja, det er jo gærent med deg, ja. Ja, hvordan skjedde det da, liksom? Det blir jo helt feil måte å møte ungdommer på. Ja, og alle foreldre, jeg har snakket med veldig mye foreldre i de to årene på en måte vi har stått i dette her. Ja. Og alle foreldre gir uttrykk for det samme. Ja. Ikke sant? Ja, at... De stiller opp i møter, de tar telefoner, de kjører til lege, noen er og må hente ut ungen sin fra et sykehus på grunn av selvskading og sånn. Men altså, jeg har inntrykk av at foreldrene, de strekker seg og strekker seg og strekker seg og sitter i bilene sine når de ikke får kontakt med ungdommene sine, kjører rundt og leiter, de ringer til hele det nettverket. Og jeg vil jo si,
jeg så glad fordi at vi foreldre har hatt det samarbeidet oss imellom i forhold til fordi at det på en måte der du som forelder får litt feedback på at jeg ser deg og jeg hører deg og jeg støtter deg, ikke sant, og jeg føler litt på det samme og sånn, mens i systemet så det sånn kaldt og veldig sånn lett, liksom, hvis det ungdom sliter med noe, så nei, da kan du få litt antidepressiva. Ja. Nei, da har du, du kanskje bipolar, eller du har en eller annen underliggende psykiatrisk lidelse. Ja. Og disse ungdommene har jo ikke det, nei, når du snakker med dem. Nei. Det er jo ikke det. Det er andre ting som uroer dem, ikke sant? Det ungdommen kanskje merker er jo at, altså at foreldrene offrer seg mye mer enn det systemet noen gang kan gjøre og klare. Mm. Og jeg tenker, hvorfor backer ikke da systemet opp foreldren, som egentlig den beste til å reparere? Altså, nå finnes det sikkert foreldre som ikke kan reparere, men altså sånn generelt sett. Back opp foreldrene, støtt foreldrene, la de få ressursene til å hjelpe disse barna. Fordi barna stoler mer på foreldrene enn på systemet, og saksbehandler som skiftes ut i hytt og pine, det jo ikke mulig å forholde seg til. Sånn at kanskje det må inn en annen tenkning, for du sier jo, ok, 18, kutter dere ut. Og så, hvem skal da hjelpe? Ikke sant? Det funker jo ikke. Ja, men sånn som datteren til, eller barnet, Helene, da. Ikke sant? Jeg har et godt eksempel på... Stem er jo et veldig godt eksempel på det, altså... De tok kontakt med barnevern og ba om hjelp når ting eskalerte. Og så blir de da lovt hjelp, ikke sant? Resultatet var at jenta ble plassert. Det var ikke veldig vellykka, kan vi vel trygt si. Men det var jo noe før der også. Hadde vi Kanskje du kan fortelle litt om dine erfaringer? Så var vi jo hos legen med Vida, for hun drev med selvskading. Og så søkte de da BUP. Og så gikk det vel 2-3 uker, så fikk vi et brev om at Vida var dessverre ikke syk nok. Nei. Der har du feil. Så hun var ikke syk? Nei, hun var ikke syk nok til å få hjelp. Og da må vi sitte og forklare henne på 15, nei, vet du hva, Vida, du er faktisk ikke syk nok, du, nei, til å få hjelp. Nei. Så du må bare... Men det systemet da har sagt er at, nei, vi har ikke noe bås for deg. Nei. Ikke sant? Det er jo det de prøver. Syk, ok, den båsen, nei, er ikke nok. Nei. Og så blir du egentlig sjakkmatt. Og da ble det jo rus. Ja. Hennes redning ble rusen. Ja. Sånn at du kom seg gjennom hverdagen. Ja. Det ble mitt barns... Hjelpen svikter, og så du tilbake til ground zero, og så hva gjør du liksom? Og det jo nevnte dette, kanskje støtte opp deg, sånn at du hadde kunnet hjelpe henne, for antagelig så betror dine barn seg mer til deg enn til en ruskonsulent, eller hva det måtte være. Og du har større interesse av å forstå henne. Ikke sant? For der kommer dette biologiske inn. Det er jo ingen foreldre eller noen som kan erstatte foreldrenes funksjon overfor barna på sånn, altså viljen til å gå all the way, altså for å hjelpe dem på en måte. Hvordan gikk det da videre? Nei, da ble det jo rusen da, så ble jeg jo da flyttet fra oss når jeg var 17 år til en institusjon i Fredrikstad. Og da bare ble det jo 10 ganger verre. Mer rus, mer... Da passet hun i en bås, institusjon. Men det lille som kanskje skulle til først, var det ikke noe bås for. Nei. Hvordan gikk det der? Gikk det bedre da, når du fikk hjelp av systemet på institusjon? Nei, det var jo ikke noe hjelp å få der, for der blir de plassert på et rom, og så blir de egentlig bare følt med på. Det var ikke noen psykologer, ingenting som jeg forlangte at hun skulle ha, for det var det hun trengte. Ja. Og da ble det jo mye husstakka, og ruset seg enda mer, og det ble noe forskjellig innbrud, altså. Oppbevaringsplass, rett og slett. Ja, en oppbevaringsplass, og da kunne jo egentlig oppbevart deg hjemme, da. Ja. Du kunne fått de ressursene. Det hadde jo gjort enormt mye for dere, tipper jeg. Det er ikke billig å ha en ungdom på institusjon, altså, per dag. Det, men
da, sånn som jeg oppfattet det da, for jeg hadde jo mye kontakt og sånn, og før hun var jo her noen uker også, før jeg ble plassert. Ja. Men jeg følte jo det at etter at jeg ble plassert, så eskalerte det jo bare, og, fordi at den hjelpa som den ble lovt, og hun ble lovt, ja. Den fikk jeg jo ikke, altså, det jeg fikk tilbake, det var jo at hun følte at jeg ble oppbevart. Ja. Og det var det foreldrene satt igjen nå, altså det er bare en oppbevaring. Ja. Det er ikke noe kvalitetskontroll, går det bedre nå i systemet liksom, det er, ok, nå er du plassert, ja vel, da passer du inn i den båsen, og så er det et eller annet som stopper opp. Det sitter ikke noen der, og da følger det opp liksom, og behandler deg som et menneske. Du er liksom bare en brikke i en bås, altså, nesten. Ja. Oppbevaring, egentlig. Er hun der enda, eller kommer seg ut? Eller? Nei, hun ble jo 18, og da kunne hun gjøre hva hun ville. Da var det rett ut. Men forsvann problemene? Nei. Nei, de ble vel enda verre. Ja. Ja. Og da har de jo prøvd å få hjelp av systemet igjen, da, som jeg synes har vært veldig vanskelig. Ja. Hvordan ble det da? Ble du da tatt med i systemet for å hjelpe, eller er du da plutselig satt på sidelinja? Vi ble satt på sidelinja. Ja. Alt, ikke, fikk ikke telefoner, ingenting. Vi visste jo ikke hva det dreier med. Nei. Så da, da skal hun liksom være selvstendig og klare seg selv. Dere er skjøvet ut, som egentlig er den beste hjelpen. Og systemet, gjør systemet noe? Noe hjelp, eller hva gjør de egentlig nå? Nei, jeg synes det er veldig lite. Jeg må jo i hvert fall si at rusen i ruskonsulenten som hun har, er veldig flink og backer opp og gjør den jobben han skal. Ja. Men det er jo alt det andre. Ja. Det er som... Nå har liksom problemet eskalert, så nå er det ikke bare den lille hjelpen som trengs, men nå trengs det noe enda mer. Og den er ikke der på en måte. Nei. Ja. Nei, og det er jo som du sa, selv om de er 18, og de barna her, de trenger litt ekstra. Ja. Det er likevel barn, og det er det barna deres. Ja, og så vil jo jeg da spørre storsamfunnet, for å dra dette ut i større perspektiv. Hvor mange 18-åringer i dag er det faktisk som bor for seg selv, forsørger seg selv? Og sånn, altså de aller, aller fleste ungdommer på 18 år i dag, de har sin base i hjemmet. De bor hjemme. Ja. Ja. For de forsørger ikke seg selv. Og de står ikke på egne ben. Nei. Liksom. Nei. De trenger foreldrene lenge enda. Ja, de fleste det gjør de. Og ja, de fleste... slutter vel aldri å trenge foreldrene sine. Nei, det gjør vel ingen, tror jeg. Ingen gjør det, liksom. Ja, alltid det ligger... mor og far er alltid tankepunkt, egentlig. Altså. Ja, selv etter at du ikke har mor og far lenger, så er det med deg, liksom. Ja. Så jeg synes at det er en veldig merkelig måte disse ungdommene blir møtt på. Og jeg spør meg selv ofte, da, hva er det som gjør at en så stor andel av ungdommer faller ut av skolesystemet? Ja. Ja, det må man kunne begynne å stille spørsmål om. Og hvor er det hjelpeapparatet da, når man faller ut av skolesystemet som ung? Hvor er det hjelpeapparatet som skal fange opp de ungene? Ja, altså... ja, for vår opplevelse er det. Veldig lite oppfølging hvis det er psykiske helseplager, og veldig mange av dem, det er akkurat det de har. Ja. Så det er veldig dårlig oppfølging på det. Disse ungdommene får mer eller mindre ingen oppfølging av NAV. Ja. Og på den ene siden så får disse ungdommene beskjed om det at du er 18 år, nå må du ta ansvar for ditt eget liv, nå er du voksen, og sånn og sånn og sånn. Men får de bistand til å kunne for eksempel ha litt egne penger gjennom NAV-systemet? Nei, ingenting. De får
ingenting. Nej. Og det igjen nå, når du sitter og snakker med dem, når de nedfor og kommer og åpner seg, ja. Det som veldig ofte går igjen, det når du spør dem liksom, ja, og forteller dem liksom, ja, men du en fin gutt, du en fin jente, ja. Ja, altså du har masse kvaliteter, ja. Liksom, og sånn, ja, men jeg har ikke klart å skaffe meg en utdannelse. Jeg føler meg så alene inni meg. Ja. Selv om jeg har vennene mine rundt meg, ja. Så allikevel så har jeg denne følelsen av ensomhet inni meg. Ja. Jeg har en dårlig selvbilde. Ja. Ja. Jeg sliter med, altså, jeg sliter med sosial angst. Ja. Ja. Og så, ja. Og så prøver du som voksen å si da, ja, men det hjelper jo ikke at du ruser deg. Ja. Og da det svaret som går igjen, vil jeg si, hos 95% av de, ja. Så når du spør de liksom, ja, men hvorfor velger du rusen? Ja. Altså, vi som har levd litt, vi vet at det ingen vei å gå. Men da sier de det at når de ruser seg, så blir den dårlige selvfølelsen borte. Ja. Ja, altså, da får de på en måte indre ro, da. Ja. Som gjør at da tør de å gå og ta bussen og ut og treffe venner. Ja. Ja. Ja, da sitter de ikke og kjører hodet sitt på hvor ubrukelig de fordi at de har falt ut av systemene og av filerammet. Ja. Og så, og da blir det fort en fluktvei, i stedet for at det hadde vært et system der som faktisk hadde jobbet sammen. Da. Ja. Altså, jeg skjønner jo ikke, altså, jeg har hatt et barn... har et barn som i dag voksent, som hadde store funksjonshemminger. Ja. Der var det noe som heter en ansvarsgruppe som ble opprettet. Med personer fra de forskjellige hjelpeinstansene. Ja. Hvorfor blir ikke det brukt på disse ungdommene som da faller utenfor? Hvorfor blir det ikke opprettet en slags ansvarsgruppe rundt de ungdommene? Ifra de forskjellige instansene. Ja. Og sånn. Ja. De har en gruppe som kan trekke på alle ressurser, nettopp. Og så sette inn det som trengs. Ja. Ja. Hvorfor det ikke det? Nei, det et godt spørsmål. Altså, ja. Systemet klarer ikke å tilpasse seg behovet, tror jeg. Ja, men hele samfunnet hadde vært tjent med at man hadde tidlig fått tatt tak i dette her, selv om disse fylt 18 år, da. Ja. Ikke sant? Ja. Få tatt tak i de og få satt på et hjelpeteam av forskjellige type hjelpeinstanser, ikke sant? For å løfte de opp og frem. I stedet for at både ungdommen og vi foreldre møter en vegg. Ikke sant? Ja, de møter jo egentlig motvilje mot, og egentlig, jeg tror ikke de forstår hva ungdommen egentlig trenger, fordi de passer ikke inn i noen bås, på en måte. De klarer ikke å holde rundt dette her. De tenker kanskje, og din case, ja, nei, vi har ikke noe bås for deg. Alt stengt. Du nevnte jo NAV, ikke sant? Som da, som du sier, ja, nå du voksen og skal ta deg selv. Ja vel, men jeg trenger litt økonomi fra dere. Nei, det får du ikke. Ok, hvordan skal jeg ta av meg selv hvis jeg ikke får litt hjelp i min situasjon? Kan dere få meg inn på en skole? Nei, du voksen, du må klare deg selv. Altså, det ikke noe. De sier du skal hjelpe deg selv, og så de egentlig en tat som opprettet for å hjelpe, men de hjelper jo ikke. Ja. Mitt barn kom inn i et sånn NAV-tiltak, da. Ja. Hvor de skulle lære seg å skrive CV og sånne ting. Ja. Så var det der 3-4 ganger. Og altså hun fulgte opp da, og vi fulgte opp. Og så kom han dit, jeg tror det var 5. gangen, så ble hun bare møtt med beskjed om det at nei, du passer ikke inn her, så du kan bare dra hjem. Ja, det dette igjen, vi har ikke noe bås for deg. Og da satt hun igjen som et stort spørsmålstegn. Ja. Liksom, hun fikk jo ikke noen forklaring på hvorfor hun ikke passet inn. Nei. Ikke sant? Nei. Men hun fikk nok en trøkk da på at... Ja. Der er det noe gærlig med, så... Ja. Og så har det ikke vært noe oppfølging etterpå. Nei. Og selv om de tar kontakt med NAV og sånn,
så sier de, ja, du får en, du skal få en ny saksbehandling innen 48 timer. Ja, det kan gjerne ta 2 uker, det. Ja. Ja. Og vi har i hvert fall kommet så langt at altså, vi har fått en privat til å bli kontaktperson og følge opp, da, og sånn. Og en gutt som er mye her også. Mm. For han har ikke foreldre på en måte. Ja. Altså, ene forelderen er død, og den andre sliter veldig. Ja. Men han har en tante ja. Som stiller opp, har fått fullmakter på alt og sånn. Mm. Det er jo ikke noe oppfølging. Nei. Ikke sant? Og hva har de gjort? Systemet klarer egentlig ikke hjelpe. Nei, men altså, han har jo blitt puttet inn i et sånt hybel konsept, da. Hvor det er eldre, mye eldre enn han da, ja. Ikke sant? Som både har litt rusproblemer og som er bostedsløs og sånn. Ja. Og hva slags hjelp er det for en ung gutt å bli puttet inn på en sånn plass som det der? Det bygger jo ikke personen opp. Altså det er ikke noe rart, sånn som du nevner, at det da tyr til rus for å slippe de belastningene de da har inni seg. Så flyr de litt vekk i en uke eller hva det nå tar den rusen. Og så blir det bare enda verre. De kommer inn i en ond sirkel som har mer rus, og så ender de opp i statistikken. Ja, og så har du jo det problemet da, at det er mye kyniske bakmenn der som driver med dette salget av rus. Ja. Mm. Og så har jo vi på grunn av vår erfaring kommet under med det at det er noen piller, en epilepsimedisin, som disse ungdommene bruker. Og blander med litt rusbrus. Og hvis du kjøper, får tak i en rusbrus eller en pils da, eller en dram, og så du tar en sånn pille på fredag, så er du veldig godt ruset gjennom en hel helg av en sånn pille. Ja. Ja, og den omsettes til ungdommene for mellom 20 og 30 kroner pilla. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Og da, noen av disse ungdommene som faller utenom da, har ressurssterke foreldre, som kanskje da, i stedet for å være der for ungdommen sin i løpet av helgen, så skal de ha seg en fest selv, og så får de kanskje 1000 og 2000 kroner. Ja. Ikke sant? Ja. Ja vel. De har stor omsorg for hverandre, disse ungdommene. Ja. Så den som ikke har penger da, den blir spandert på. Ja. Ja. Og så er ballen i gang. Det du tar opp der, hvordan opplever dere at ungdommene seg imellom opptrer, altså støtter de hverandre i denne dynamikken? Altså, er de større støtte for hverandre enn systemet på en måte? Kjempeflinke er de. Ja. De forstår hverandre kanskje. De er på samme bølgelengde. Ja. Er det en som ikke har et sted å være, så sniker jeg deg inn til meg liksom, så du skal få sove her, du skal ikke gå ute, og de er, ja. Det er mer sånn omsorgspersoner for hverandre på en måte. Ja, de har veldig stor omsorg for hverandre. Ja, og det er jo sånn så du blir rørt av den omsorgen du ser disse ungdommene har for hverandre. For det er sånn, når jeg ser det, så tenker jeg ofte med meg selv at jeg skulle ønske min egen generasjon hadde evna og hatt like stor omsorg for sine medmennesker da. Sånn som du ser disse ungdommene har. Og er det en som har et problem, da ikke har noe sted å gjøre av seg sånn. De står opp midt på natta og drar ut for å hjelpe. Ja. Eller de kommer og spør. Den og den har ikke noe sted å sove i natt. Kan få lov å sove her, hvis det har vært ganske heftig en stund, noe det ofte kan bli, når du har ungdom som sliter, sånn at du liksom selv må sette en grense og si at, nei, vet du hva, akkurat nå så orker jeg ikke det. Nei vel, da drar jeg ut, fordi at han eller hun skal ikke være alene, og jeg vet da at de blant annet drar ut og møter venner sine, som ikke har noe sted å oppholde seg om natta, og så er de med og oppholder seg blant annet oppe på Gardermoen om natta, for at de ikke skal behøve å være alene. Så de er inne på avgangshallen eller sånn, altså et sted rundt der? Ja, det gjør de da. Og sånn, selv om de trygt kunne ha vært i sin egen varme seng og sånn, ikke sant? Ja. Så støtter de hverandre, altså de er solidariske. Ja, det er virkelig stort å se. Ja, det er det. Ja. Men vi blir redde som foreldre, fordi at
For det første, det jeg skriver litt om, dette med at det veldig mange av disse ungene begynner med selvskading. Mm. Det blir ganske skremmende da, når du, for du får godt innblikk i det, du opplever det i din, kommer veldig nært. I ditt eget hjem. Ja, men altså du opplever det i ditt eget hjem. Ja. Det gjelder ditt eget barn, det gjelder andres barn på, og sånn, som du har bygd relasjoner til. Og så ser du at det selv da, det tror jeg du kan fortelle litt om, så er ikke hjelpa der. Nei. Nei, det er jo ikke det. Det blir jo, eller min datter har jo hatt noen skader og blitt sendt på Ahus på psykiatrisk. Og det er jo bare 1-2 døgn, og så er det rett ut igjen. Så er det ut igjen. Selv om hun ikke vil ut. Nei. Hun vil gjerne være der, fordi hun trenger hjelp. Ja. Men, det er ingen som spør, for det er jo et symptom, denne selvskading eller rus, det er jo et symptom på noe helt annet. Mm. Og det er ingen som går bak symptomet på en måte og spør, hva er det du egentlig vil? Hva er det du egentlig trenger, liksom? Mm. Nei, det er det ikke. Det kan nesten virke som, vi har, altså systemet har ikke den båsen. For den båsen, da kommer det fort inn, den som skal ta seg av ungdommen, den båsen må ha en helt annen, altså der må hjertet på rett plass på en måte, du trenger en helt annen personlighet. Noen som kan være beholder, noen som kan tåle å se at dette barnet har det vanskelig å leve seg inn, altså det de nå selv kaller mentaliseringsevne. Det synes ikke som de har det selv. De har et system, ok, hvilken bås kan jeg putte deg, liksom? Men når det ikke er den båsen der som passer akkurat denne ungdommen, så må de ofte, så må de selv inn på en måte og bli den båsen. Forstå dette, og der tror jeg det svikter, altså. Det gjør det. Ja, sånn som dere har opplevd, da, som du sier. Kommer inn der, har skadet seg alvorlig selv. Gir ungdommen selv gir uttrykk for at det, jeg vil være her, jeg vil ha hjelp. Nei, du er ikke syk nok, så du kan ikke få hjelp. Så leser man jo, i hvert fall jeg vet jo, altså innen psykiatri, så finnes det tvangsparagrafer. Og så vidt meg bekjent, så står det blant annet at disse kan brukes hvis en person er til fare for seg selv eller andre. Når da en ungdom kommer inn, som har prøvd å ta sitt eget liv, og så går det liksom 24 timer, og så kanskje ungdommen sier selv da, nei, jeg vil hjem. Hvorfor er det ikke hjemla da at de kan sette inn tvangsparagrafene på de ungdommene, sånn at de kommer inn og får ordentlig hjelp, i stedet for det at, nei, vi er hjem, så da bare sender vi den ut. Ja, hvis vi skal ha nytte av de tvangsparagrafene, er det ikke nettopp i de situasjonene man trenger å bruke tvang da? Altså, man er ikke så redd for å bruke tvang ellers. Nei. Men når det gjelder dette her, så kan man ikke bruke tvang. Nei. Selv om jeg vil hevde at når en ungdom velger å prøve å avslutte sitt eget liv, så er den til fare for seg selv. Ja, absolutt. Ja, og da burde man kanskje kunne få lov å bruke tvang for en periode da, sånn at man får bukt med det problemet den sliter med. Ja, for jeg tror at disse ungdommene følelsesmessig, de har det så vondt inni sjela si. Og det blir så uholdbart for dem å ligge og kjenne på. Så de velger å skade seg for å flytte den smerta over på et annet sted, sånn at de får fri for en liten stund. Jeg har snakket med en ung jente på en institusjon nær Voss, og spurte, for hun hadde da 300 kutt på kroppen, spurte hvorfor hun kuttet seg. Jo, for da fikk hun smerten ut av hodet. Så det er vondt der, ikke her. Det burde være en klokke som virkelig ringte, altså. Hvorfor får du ikke hjelp her? Hvorfor får du et plaster her, og så ut igjen? Det hjelper jo ikke noe for, hva skal vi si, årsaken til det symptomet som vi ser.
Det er jo der systemet svikter, altså barnevernet er jo nærmest en vits når det kommer til sånne hvor man virkelig trenger hjelp. Det er jo sånn Ida beskriver det også, liksom. Ja. Det er liksom, da kjenner jeg det der, du kjenner det ikke i... Nei, flytter oppmerksomheten ut. Ja. Det er jo da, ikke sant, altså, de har stor omsorg for hverandre, disse ungene, ja. Og noen av dem er under barnevernet. Ja. Ikke sant? Ja. Og på grunn av vantrivsel, så stikker de av. Ja. Ja. Gang på gang så ser disse ungdommene også hvor brutalt politiet tar venner når de blir innhentet. Ja. Det er veldig brutalt. Og det merker du på disse ungdommene når du snakker med dem, at de blir veldig, jeg vil si, traumatisert. Ja. Ja. Opp på det de sliter med fra før, over å se den behandlingen de får. De sparer seg ikke når dette skjer, eller at de fort selv kan velge å hoppe på de myndighetspersonene som kommer for å ta kompis av dem, liksom. Og sånn. Så blir de igjen selv brutalt tatt, og sånn. Og dette er veldig unge mennesker, det skal man huske på. Så de blir jo veldig traumatisert av det, for de har jo egentlig vokst opp med et sånn fantastisk speil de også, om at politiet er snille, og barnevernet er snille, og leger, altså, ikke sant? Altså, de har jo det i seg, og så møter de virkeligheten av dette her. Og så er det så voldelig, vil jeg si, og brutalt. Ja. Så det å traumatisere de, og det gjør jo, tror jeg, at de blir enda mer... knyttet sammen da, og står der for hverandre, og så på grunn av denne rusen og disse, unnskyld uttrykket, jævla pillene og dette som er i omsetning, hvor ungdommen jeg tror er den største forbrukeren, ja, og sånn, så opplever de jo også at noen får for mye, og så dør de, ikke sant? Vennene deres dør, og det er også veldig traumatiserende, og sånn, og det er jo sånn som, du ser jo ikke systemet i det, det er det jo vi foreldre, som sitter og må hjelpe dem å bearbeide, og ja, åpne dører, ja, sånn at de føler at det, du kan komme hit liksom, og sånn, for vi har akkurat hatt en situasjon hvor en ungdom døde, og sånn, og jeg spurte, er det noe krisehjelp vi kan ta kontakt med i forhold til reaksjonene disse ungdommene kan få på dette her sånn? Nei, det hadde de ikke. Det hadde de ikke. Så det ble overlatt til oss. Igjen, det var ikke noen båsselsystem som kunne tilpasses dette. Så, nå nærmer vi oss snart en time, men hvis i sum, altså, hvis vi skal oppsummere dette, så er det til synlig på papir et svært hjelpeapparat der ute, men det passer ikke til de kasuser som kommer inn og skal ha hjelp, for de er så ulike. Det er så mange typer utfordringen enkelte sliter med, at de møtes av et system hvor de selv opplever, og foreldrene ikke minst opplever at det er ikke noe hjelp å få, på en måte. Og så blir man egentlig på en måte i krig med et system hvor man prøver å få hjelp, for de sier de kan hjelpe. Og så snur det seg til at nei, dere er problemforeldre. Det er jo deres skyld at barna ender sånn. Og kanskje problemet er mobbing på skolen, eller faller utenfor en A4 på skolen, eller hva det måtte være. Det, og enda se dette her, altså å ha overblikk på dette her, det savner jeg litt, altså. Vet ikke, er det de erfaringene dere sitter hjemme også, kanskje? Ja, jeg sitter hjemme med den erfaringen i hvert fall. At uansett hvor mye på en måte vi foreldre prøver å strekke oss, og følge dem opp, og være til stede og holde døra åpen, så er, altså, det hjelper ikke de ungene til å komme inn i et system hvor de faktisk får
oppbacking og oppmuntring til å ville ta grep, til å føle seg verdige mennesker. Dette er unge mennesker som går rundt med store mindreverdighetskomplekser på grunn av at de ikke klarer å fylle det kravet som storsamfunnet stiller til dem. Ja, riktig. Og da mener jeg at da har storsamfunnet et stort problem. For dette er snakk om en så stor gruppe unge mennesker som har et liv foran seg, som skal være med på å dra fellesskapet. Ja. Og hvordan skal disse ungdommene kunne komme i posisjon til å bli de gode samfunnsborgerne, ja, som skal være med å dra samfunnet fremover i kommende generasjoner, når de blir tråkket ned i stedet for å løfte opp. Ja. De må bruke mye ressurser på å kjempe mot systemet selv, og opplever ingen respons av positiv art som kan hjelpe deres case, og så blir de egentlig kasteballer. Ja. Og dere, etter at de er da fylt 18, som foreldre, blir satt på sidelinjen. Kanskje den viktigste ressursen å bruke, som faktisk når inn til denne jenta eller denne gutten. Dere blir satt vekk. Altså, de tar vekk den viktigste medisinen for å redde, altså for å ordne denne sykdommen, som altså denne casen, rett og slett. Ja. Ja. Og er du open-minded, da? Ja. Ikke sant? Og åpner døra di. Ja. Og slipper de inn, sånn at de slipper å sove ute i 10-15 kuldegrader eller sånn. Og så hvis disse ungdommene da er berørt av systemet da, så tar det jo ikke lang tid før det banker på døra. Og der står både den ene og andre med myndighet. Og sånn. Og liksom, du er ærlig på det? Ja. Da ungdommen har fått mat, og den har fått en seng å sove i, og jeg har vasket klærne. Og sånn, fått litt varme omsorg. Og sånn, så liksom får du den beskjeden om at ja, du er klar over at du bryter loven når du hjelper. Og da sier jeg at ja, da får dere bare forfølge meg på det. Ja, for jeg ser på det som en menneskerett å få lov til å hjelpe et ungt menneske i nød. Ja, så da får dere bare gjøre det. Liksom. Ja, for du skriver jo i titelen «Vi er bare en forelder eller pårørende». Ja. Altså, mens systemet nærmest forfølger dere fordi dere har hjerterom. Ja. Egentlig. Mm. Og det er vel kanskje det som mangler et system. Ja. Hjerterom. Mm. Det er ikke noe bås som heter hjerterom. Nei. Rett og slett. Men bør du kanskje fått et eget departement? Ja. Som tar seg av det menneskelige aspektet og... Ja. Kanskje alle burde gå på en sånn EQ-skole. Ja. Ja. Ja, de fikk utviklet sin emosjonelle intelligens litt. Ja. I forhold til... Ikke, å ha sex i alt er kanskje ikke den beste personen å møte hvis du skal ha hjerterom. Nei. På en måte. Nei. Det blir for akademisk kontra virkeligheten. Ja, og jeg etterlyser, og det tror jeg du også gjør, jeg tror vi har snakket om det. Jeg etterlyser at systemet på en måte etter at de er fylt 17 år og 18 år og sånn, at de kanskje lytter litt til oss foreldre når vi er med i møter og sånn, hva vi oppfatter at vårt barn trenger av hjelp, i stedet for at de sitter der og får deg til å tømme deg på en måte, fordi at du ønsker å være ærlig og oppriktig, og så kommer det negativt ut igjen på papir i andre enden, mens de sitter og konkluderer og har finnet ut at det er noe helt annet enn det du som forelder oppfatter at barnet ditt sliter med og trenger, enn hva vi mener. Vi mener noe helt annet. Ja. De kan bli mye flinkere til å høre på oss. Lytte, for det er vi som står i det. Ja. Ja, det er vi som er grunnpilaren i våre barns liv og utvikling. Ja. Ja. Nei, det er tilbake hjerterommet, evnen til å lytte. Altså det er disse andre størrelsene enn disse systemstørrelsene
ja, du passer ikke inn i den diagnosen, nei, så ut med deg, ikke sant, du passer ikke inn her, å ja, deg kan vi putte inn, så putter du inn i en bås, et rom, og så er det overlatt til deg selv, og igjen er hjerterommet fraværende på en måte. Kanskje vi trenger husmora tilbake. Altså, ja, jeg tror jo det. Altså ikke negativ, for det er en ekstremt viktig samfunnsfaktor. Ja. Altså jeg husker når jeg var liten, bestemoren min, hun var sånn, vi hadde et, nå husker jeg ikke den navn, men altså hun var sånn som holdt øye med alle ungene på løkka. Og hun kjente familiene, og når hun sa noe, så ble det sånn. Men det var bygget på hjerterom på en måte, altså på en helt annen måte. Vi trenger den her, den voksne. Ja. Med hjerterom i dette systemet, det tror jeg mangler et system, altså. Det for mye akademikere. Ja, rett og slett, der tror jeg du sa det, Rune. Ja, for det nå er det, altså hvis du på en måte i dag ikke har en akademisk utdannelse, så blir du, om du er ung eller gammel, så liksom blir du sett på som et null. Ja, altså da har ikke du lov til å ha noen meninger om noe. Nei. Din mening betyr ikke noe. Nei, for du har ikke en akademisk titel. Nettopp. Så. Det ser du jo ute i media. Hvem er det de spør når de skal få løftet opp et problem? Ja, det en eller annen professor, eller amanuensis, eller whatever. Men har de vist at de har noen løsninger? Nei, men du ser jo politikere også. Ja. De er jo ikke villige til å snakke med grasrota, som står i ting. Ja. Hver dag, og kanskje har dratt erfaring ifra mange forskjellige vinkler da, ikke sant, uavhengig av hva, og sånn, nei, du blir ikke hørt, og så langt jeg har finnet ut, finnes ikke noen lovhjemmel i Norge som sier at våre folkevalgte ikke kan uttale seg om enkeltsaker. Nei, men det er det svaret omtrent alle fra grasrota får, hvis de henvender seg til en folkevalgt, ja, med et problem, så er det sånn, ja, nei, jeg kan ikke uttale meg om enkeltsaker, liksom, for det har ikke jeg lov til. Det er bare tøys, fordi at hele Stortinget satt og vurderte glasjenta-saken. Ja. Det var en enkeltsak. Ja. Og kan de snakke om enkeltsaker i Stortinget, så kan de selvsagt, altså, jeg tror det er en unnskyldning, jeg orker ikke involvere meg. Det er en ansvarsfraskrivelse. Ja, ansvarsfraskrivelse. Ja. Og det er det som er det store strukturelle problemet, mener jeg, i hele denne her røde tråden som mange av oss ser gjennom forvaltninga, så er det det at uansett hvor mye rettigheter de unnlater å følge opp for brukeren, så får det ingen konsekvenser. Nei, altså det er en total ansvarsfraskrivelse fra toppen og helt ned i bånd. Absolutt. Ja. Og det blir ikke noe ansvar, så er det ingen heller som lærer av de feilene som blir gjort. Nei. Fordi man kan fortsette, for det får ikke konsekvens. Jeg går hjem klokka fire, det er ikke mitt problem. Nettopp, ja. Kaldt. Og for å bruke oss to mammaene da, som et eksempel da. Ja. Vi er i møter. Vi er i samtaler med kanskje leger og sånn og sånn og sånn, ja. Og vi er to mennesker som er i de møtene fordi at det gjelder vårt barn. Ja. Det kjæreste vi har. Ja. Og når vi går ut av det møtet, ja, så er det fortsatt vårt barn. Det er fortsatt det som opptar tankemønstre vårt, altså alt i oss, ja. Mens den personen vi har sittet i møte med, tar den mappa, klapper den sammen, dytter den inn i arkivet sitt. Og så neste, vær så god. Og så er det neste, vær så god. Og så tror ikke jeg de har noen særlige tanker eller sånn rundt den mappa de har dyttet inn, før vi som foreldre ber om neste møte. Tar de ut den, og så, ja, hva var deres problem? Så det er en evig sånn kvern. Kanskje vi må ta fra disse her definisjonsmakten. Ja. Vi må lage narrativet. Det er vi som må skrive historien. Vi foreldre som må skrive denne historien. Ikke dette systemet som egentlig ikke bryr seg. De bare er der fordi de må, på en måte. Altså, hjerterommet må ta over kontrollen over akademia, for å si det mildt, altså.
Ja. Så vi skal jo ikke lenger tilbake enn når vi var barn. Så Nei. Så vi noe helt annet helt enn hva vi ser i dag. Ja. Altså, hvis noen fikk et problem, ja. Ja, så var familien til stede i det, eller nabokjæringa, eller nabogubben, eller tante eller onkeren. Ja. Det var mer storfamilien som i dag, så er den sprengt på en måte. Ja, og dere, folk har ikke... Dere 18 år, vekk og vekk. Ja. Barnet, altså barnet isoleres når det 18 år, men det likevel barnet deres. Mm. Når det 19, 20 eller 30 eller 60, så det barnet deres. Ikke sant? Ja. Vi må tilbake dit, tror jeg. Ja, vi må nok det. Hvis det lar seg gjøre. Ja. Ok, da lar vi det være siste ord. Dere har fått med det. Jeg tror dette var en viktig samtale som gjelder mange av dere der ute, mange foreldre, mange ungdommer, og de fra systemet som måtte se på det, kanskje dere må tenke på en litt annen måte, glemme de akademiske titlene, få inn hjerterommet, som vi nevnte, evnen til å lytte hva som egentlig er bak de ordene ungdommen sier. Og da trenger man kanskje livserfaring. Det er ikke så lett å høre, ja, jeg trenger det, jeg trenger noen penger til å bo et sted. Ja vel, kanskje det er et litt større tankespinn som er i gang her for å forstå totalen. Du, som du nevnte, datteren din, nei, du er ikke syk nok. Nei, ja, men kanskje det er noe annet som hun trengte enn å prosesse en båsen så syk. Det er ikke noe diagnose, liksom, så nei, da kan ikke hjelpe deg. Men allikevel så trenger hun hjelp, passer ikke inn i båsen, men trenger allikevel hjerterom, forståelse, løftes opp. Ja. Jeg vil legge det til noe til slutt, ja. Det er ingen ungdom som velger å sitte og kutte seg opp, Nei. Eller å prøve å avslutte livet sitt, fordi at de syns at det er kult. Ja. Det gjør de fordi at de roper om hjelp. Ja. De orker ikke mer. Ja. Det er ingen ungdom i dag som liksom sånn, nei, jeg synes det er kult å bruke narkotika. Ja. Nei, det er ikke det. Men det er den hjelpa de selv klarer å finne. Ja. Ja, for å få dempa den indre smerter, som de bærer på. Ja. Ja, og det bør hele systemet, fra topp til tå, snart ta inn over seg. Ja. For det er utbredt. Ja. Ja, det er mange, det gjelder mange, stadig flere. Det er grunnen til at jeg valgte å stå frem. Ja. Da fikk dere, Monikas siste ord, et klart signal til systemet der ute. Det som ser fint ut på papiret fungerer ikke alltid i praksis, og systemet må lære seg å tilpasse seg den enkelte ungdom, den enkelte familie, den enkelte forelder, og vise mer evne og vilje til å forstå den enkelte individ i stedet for å holde seg til sine lukkede rammer. Så da sier vi takk for oss her nå, og så er vi sikkert snart tilbake med en ny sending.